Petter, ser vi deg. Vi holdt på å snakke om papir kontra digital representasjon. Og vi så litt, sammenlignet litt. Men konklusjonen er at digital form har alle fordeler, med unntak av at papiret har bedre leserkvalitet. Og at det ikke trenger en teknisk innretning for å lese. Det her betyr at når dette med leserkvalitet er løst, så vil ikke vi se særlig mye papir igjen, derfor ikke til å trykke ting på. Det at du ikke trenger teknisk innretning, det er ikke noe problem, fordi at mye av de innretningene vi har i dag er såpass grei å håndtere, og fordelene er så store at vi tar den ulempen. Men i dag, fordi at det er bedre å lese på papir enn å lese elektronisk, så derfor vi bruker printer. Eneste grunn til at jeg printer ut, det er at jeg ønsker å lese ting. Men alt som jeg lager selv, den leser jeg på skjerm, fordi at fordelen er at når jeg finner en feil, så kan jeg rette opp med en gang. Men når jeg leser det andre skrevet, da printer jeg ofte ut. Men jeg ser at printer brukes mye mindre i dag enn før. Ny teknologi vil endre på det her. Elektronisk papir, eller e-ink som de snakker om, er nok en sånn løsning. Jeg skal si litt mer om det senere. Så ideen her er at når vi går fra digital til papir, fra digital til fra CD til filer, og når vi innfører ny teknologi, så har vi alltid en kostnad forbundet med det her. Så her har vi kostnadene, og så har vi fordelene, og litt av meg kan vi ønske å se på det her. Og, så vi har en sånn trade-off, en optisk en situasjon der du får maks uttelling i forhold til kostnadene. Hvis vi skal bruke teknologi til en løsning, så må vi kjøpe utstyr, vi må kjøpe programvare, vi må ha opplæring, vi må drifte det her, vi likeholder det, så må lade ting og så videre. Derfor må det være klare fordeler for å bruke teknologi. Så ikke lage applikasjoner der det bare er marginale fordeler. I praksis ikke noe problem. For i praksis er det så mange store uløste oppgaver, der fordelen med å bruke teknologi er dramatisk store. Men det er klart, går du inn i en bedrift, så vil du se at noen ting gjør de manuelt, så de gjerne kan få sett å gjøre manuelt. Hvorfor det? Jo, fordi det fungerer godt nok som de gjør i dag. Mens andre ting er det mye å hente på å innføre elektroniske løsninger. Vi var borte i, for lenge siden, så laget vi systemer for helsesenteret. Og da det første vi tenkte på 70-tallet vi skulle gjøre for et helsesenter, det var teambestilling. Det førte de i en bok. Tenkte, det der, det kan vi gjøre bedre elektronisk. Og så var vi en dag i helsesenter med hvite frakker og det hele, for å følge med hva som egentlig skjedde. Og så vi at legen sa til sekretæren, du, torsdag den 12. så blir jeg borte hele dagen. Så bladde hun opp boken på torsdag den 12. at hun en strek over hele dagen. Da tenkte jeg, hvor lang tid tok det der? 2-3 sekunder. Hvis hun skulle slått opp i datasystem og gikk frem til den legen på den 12. og si at hun er borte fra 8 til 4, vi satt lenge tid. Så vi fant ut, teambestilling var det siste vi skulle automatisere. Og egentlig, hvorfor skal du automatisere teambestilling i dag? Jo, av en grunn, pasientene bestiller automatisk via SMS. Da plutselig blir det en kjempefordel å ha det elektronisk. Da slipper du å ha manuell involvering i teambestilling i det hele tatt. Men inntil det, når pasientene ringer, så er om de da taster inn i et datasystem eller skriver en bok, blir mye av det samme. Det er selvfølgelig visse fordeler med datasystemet. Når datamaskinen først står der,
Så kan det være greit å legge inn timebestilling også. Men det er i hvert fall ikke den funksjonen som skal få betale på alle ulempene her. Den ikke er nyttig nok. Men det er veldig nærliggende å tenke seg, for timebestilling er veldig lett å organisere rent datateknisk. Derfor så begynner du gjerne med timebestilling. Jeg har noen eksempler her, kanskje litt søkt noen av de, men jeg har en digital kjøkkenvekt. Den kan veie på per gram, men ulempen er at den trenger batteri. Den gamle vekten virket alltid. Men nå bruker jeg vekten så ofte, og så har jeg funnet ut at det er en viss fordel med sånne smarte digitale vekter, fordi at du kan nullstille de. Siden du skal ta 200 gram mel ut av en pose med mel, så kan du sette hele posen opp på vekten, og så trykker du på parer, og så sier han 0 gram. Da har han nullet ut den vekten. Og så tar du fra til det står minus 200. Sant? Sånne ting kan du gjøre med en digital vekt. Med en manuell vekt må du begynne å regne i hodet. Eller så må du helle mel opp i denne greien som står opp på vekten, inntil du får 200 gram. Men det at du kan nullstille med hele pakken, det er en smart idé. Så da har du sagt, de som har laget den nye vekten har sett på, i stedet for å gjenta alt du kan gjøre på en gammel vekt, så har de gjort denne muligheten til at du kan nullstille med pakken oppå, og ta av til du får minus 200 gram. Hvis du reiser sjelden med fly, så er det sikkert like greit å bestille flybillettene vi har reist på. Hvis en skulle reise med fly hver tredje år, ring bort til reisebyrået, betaler 100 kroner eller 50 kroner i gebyr, men da får du i hvert fall en billett som virker, for det er lett å rote seg vekk på nettet med å bestille feile dato og andre ting. Og så nytt utstyr. Kan ha så mange avanserte funksjoner at selv de som bruker det til enkle ting ikke klarer å finne frem til de enkle funksjonene. Kanskje mest for eldre. Og digital TV er veldig aktuelt. Jeg ser veldig eldre folk klarer ikke å få på TV-en, for de har noe sånn alltid-boks eller et eller annet sånn kvasiteknologi som de må gjennom før de klarer å få på TV-en. Det her med en dekoder som er frikoblet fra TV-en er jo litt av det problemet. Sant? Folk trykker på TV-fjernkontroll med skiftekanal, og så får de blå skjerm, og så da er det et lite problem med å komme tilbake igjen til å få input fra dekoder. Det som er grunnen her, ikke det vi har fått ny teknologi, men grunnen er at TV-en er adskilt. En gammeldags TV, har du på av-knapp, skrur du på, så kommer NRK her. En ny TV, så har du selvfølgelig en fjernkontroll for TV, og så har du også en fjernkontroll for dekoder. Her, dette er asking for trouble. Jeg trykker feil stadig vekk, og andre trykker feil stadig vekk. Men de fleste av oss vet hva vi skal ta oss inn igjen. Men min gamle mor visste ikke det. Og så laget jeg en oppskrift, kjøpte en sånn fjernkontroll på Klas Olsson som sendte de kodene, så det bare sto en knapp som stod TV på. Men så ender den alltid på, så kommer det med reklamespørsmål, sånn. Er du interessert i nye kanaler, spørsmåltegn? Og da virker ikke det skriptet jeg har lagt inn. Sånn. Så alle disse ekstra boksene, det skaper problemer. Har de vært integrert, så har det vært greit, men de er ikke integrert, så det er en slags sånn svært dårlig løsning. Og det burde vært mulig å få til en sånn default-sak. At du hadde en boks som, når du skulle på TV-en, så skulle boksen se på med den hovedkanalen som du ville ha. Og det burde vært mulig for den boksen å forstå at når du skifter kanal på TV-en, så mener du egentlig å skifte kanal på boksen. Så du kunne laget bedre løsninger. Mobilteknologi, mange muligheter, men også praktiske begrensninger. Batterikapasiteten. Jeg har en sånn fjelltelefon, en sånn gammel Nokia, den har jo batterikapasitet på flere uker. Den er mye dårligere dekning. På fjellet så faller jo smarttelefonen ut straks du passerer det siste huset. Mens de gamle telefonene har jo dekning langt opp i fjellsiden. Så det er mye dårligere antenner på nye telefoner. Skjermstørrelse kan være et problem. Skal du se på kart og sånne ting på en bitte liten skjerm, så mister du oversikt. Mangler tastatur kan være et problem. Nå ser jeg de fungerer jo rimelig bra nye sånne touch-tastatur. Den forrige telefonen min hadde jeg et ekte tastatur. Jeg kunne skrive ganske mye fortere på det enn jeg skriver på en sånn touch-tastatur.
Båndbredder kan være et problem. Pris på bruk av nett. Det er mange flotte tjenester på mobilen, men du kan nesten ikke bruke det utlandet i dag, for det kostnaden er så høy, internettkostnaden. Copyright kan være et problem, men man lager nye løsninger som gjør at man får tilgang til det meste. Mangle standarder var et problem, men ikke lenger et problem i dag. Nå har vi jo egentlig Android som det som grunnleggende operativsystem på mobiler, og da har vi jo fått en standard. Så vi får bedre løsninger her. Hacker, angrep, så IT blir en viktig del av samfunnet, utsatt for angrep, av mange forskjellige typer, også nasjoner som forsøker å skaffe seg informasjon. Her er det folk som bevisst forsøker å angripe en site. Virus, det kan være skadelig programvare som bare slenger ut på nettet og så sprer seg. Og det her har vært et problem fordi at det har vært så konkurranse mellom de forskjellige leverandørene av programvare om å levere en ny funksjonalitet, at de på en måte har glemt sikkerheten. Jeg sier det var sånn med biler også. Først på 70-80-tallet begynte man å tenke sikkerhet med biler. Før det var jo alle andre ting, det at bilen skulle gå, at den skulle være billig å produsere, at den skulle se fin ut og ha flotte funksjoner. Og alt etter det der, så kom sikkerheten som et begrep. Og i dag er selvfølgelig sikkerheten litt viktig, så bilen er blitt mye sikrere. Og jeg tror at når det gjelder programvare, så har vi nå holdt på med sikkerheten i 10 års tid, så nå begynner vi å få rimelig sikre programvare. Så vi håper at det her problemet avtar bort seg fra, at i det store det at nasjoner forsøker seg med cyberangrep, som vi skal se det på, det er, kan bli et økende problem. Ideen her er elektronisk krigføring. Du kan ta ned motpartens internettforbindelser, web-server, satellittforbindelser. Nordkorea har jo forsøkt seg mot Sør-Korea. Og det er flere eksempler at blant annet når russerne gikk inn i Georgia, så var det også kombinert med et hackerangrepp. Moderne våpen forutsetter at GPS-systemene virker. Og nå er man i gang i USA, og også i Norge. Vi bygger opp en sånn fjerde forsvarsgren, altså her marinen flyvåpen og sånn elektronisk forsvar. Så amerikanerne er ferdig med å gjøre det her, og vi kommer etter. Og det er nok fordi at de systemene vi har bygd opp, det har vært fokus på funksjonalitet og pris, og ikke fokus på sikkerhet. Og det man skal gjøre her, det er selvfølgelig å bygge egne sikkerhetssystemer, samtidig være i stand til å angripe andre sine system. De skurkene her har vært Nord-Korea og Kina. Også amerikanerne. Det viser at amerikanerne gjør akkurat det samme som de kritiserer kineserne for. Overvåker alt. NSA undersøker jo, altså National Security Agency i USA, har jo samlet data om absolutt alt som skjer på internett. Og spørsmålet er, hvordan skal man stoppe det her? Og det er klart at det er riktig veien å gå politisk, så ikke de får lov. Noen mener man skal bruke kryptografi, altså kryptering, sånn som vi snakket om her i det andre kurset. Altså at vi koder alt vi legger ut på nett, sikkert ingen kan lese det. Men det høres jo litt tvilsomt ut, for det at sannsynligvis vil NSA ha tilgang til bedre krypteringsalgoritmer enn det vi har. Men min løsning er selvfølgelig at vi alle begynner å skrive om bomber og attentater i alle mailene våre. Nå sier noen god dag, fint vær i dag, sant? Oi, sant, det gikk en bombe her borte i gaten i dag tidlig. Altså vi viser bare at de ordene kan uskyldige også bruke, og det er klart at da begynner i stedet for at de plukker ut en viss promille av mailene, så må de plukke ut en stor prosent av mailene, og plutselig blir oppgaven deres helt umulig. Så det hadde vært en måte å knekke det der på. At du lager mailer som, de kan være uskyldige, men de har sånne ord som NSA vil reagere på. Hvis alle gjør det, så er det slutt på sånn overvåkning, i hvert fall slutt på å vinne noe på en overvåkning. Og slutt på å ikke inn i USA da? Nei, det er mulig ikke å slippe inn i USA etterpå. Bortsett fra hvis alle gjør det, så vil nok de oppdage at kostnadene blir ganske for store. Ja.
Vi har en del ulemper altså. Fordelen må avveies mot ulempene, men over tid minimaliseres ulempene. De ulempene vi hadde for mange år siden, kostbare PC-er, PC med veldig lite datakraft, de har ikke vi i dag. Alle de problemer vi har med skjermer, nett og så videre, vil bli løst etter hvert. Ja, vi skal diskutere og bruke litt tid på det her. Vi bruker programvare i alt fra biler til fly. Airbus har vært en pioner. I motsetning til Boeing, så er villig til å ta kontroll fra piloten for å redde flyet. Og spørsmålet er det her en fare? Øker risikoen når vi innfører data i fly? Hva tror dere? Ja, en datamaskin kan gjøre spektakulære feil. Ja, nettopp. Men så er det en fordel med dataprogrammet at de kan testes ut på forhånd. Det kan du gjøre med piloter også, selvfølgelig. Altså, du lærer jo opp piloter, og så tester du dem ut på eksamen. Og så tester de dem også jevnlig. Men en pilot kan jo selvfølgelig gjøre noe i morgen som han ikke gjorde i dag, mens dataprogrammet sannsynligvis gjør det samme i morgen som de gjorde i dag. Så det at du kan forhåndsteste dataprogram, det gjør at og de programmene her testes nøye. Og ofte programmeres de to ganger av to forskjellige grupper, og så ser de om de får sammenlignbare resultat. Bankene gjør det også med veldig avanserte, viktige deler av banksystemene. Så blir det programmet laget to ganger, og så sammenligner man resultatet. Det er en veldig god kontroll da. Så hvis det skjer en misforståelse, så må begge gruppene ha gjort samme misforståelse. Så man tester programmene, og det viser seg da at det er få eller ingen feil igjen. Og så har jo man piloten der også da. Det som er nok den svakheten, det er det at de ekstraordinære situasjoner, så kobler programmet ut, og så klarer ikke piloten til å over det vi så med den Air France-ulykken. Altså, har de pilotene flytt hele tiden, så vil de bli skjerpet, så vil de bli stadig flinkere, men siden de nesten aldri flyr, de sitter bare og ser på en datamaskin som flyr, så blir de ikke nødvendigvis flinkere. Og det er et problem som vi også har i industrien. Du må passe på at de jobbene som blir igjen ikke blir så monotone at folk sløves mens de gjør jobben. Men erfaringen er at jo mer datamaskin du har i fly, jo færre sånne ulykker har du. Datamaskinen gjør... Det er jo tilfeller som er flyet som lander på høyeste driver. Hvordan en datamaskin greier å ta denne avgjørelsen? Hva er en datamaskin? Hvordan en greier å ta denne avgjørelsen som piloten tok... Nei, det er helt klart at når ulykken først er ute, så vil ikke datamaskinen kunne gjøre noe som helst. Så hvis flyet da et eller annet skjer under take-off eller landing, som det åpenbart skjer det her, da, så er det veldig greit å ha piloten der. Men det kan hende at ingenting skjer hvis du bruker datamaskinen, for han er på riktig kurs, riktig fart, og så videre. Så Airbus hadde jo med de nye flyene sine, de 320 som kom for 10-15 år siden, så hadde de nesten ingen ulykker, eller ned mot null. Det var de sikreste flyene. De var fulle av dataprogram. Det de ofte har i fly, da, de har ikke bare to datamaskiner, de har tre datamaskiner. Og alle tre gjør det samme. Og hvis ene begynner å fuske og sende gale resultat, så stemmer de to andre ut. For de to andre er enige om at nei, her skal det, vi er i 1000 meters høyde nå, og han andre sier 15.000. Nei, vi kutter ut treimann fra en rota. Vi håper flertallet rett. Så de har mye redundans. Mye ekstra maskiner. Men hvis vi ser på biler, da, så vi vet kanskje mer om en fly. Hva kan vi gjøre der med sikkerhet hvis vi får mer data? Så. Ja, altså du kan la datamaskinen kjøre bil, det har jeg som sagt lite tro på vanlige veier. På veier som er tilrettelagt for det, absolutt. Men Mercedes har jo nettopp kjørt en bil fra to byer i Tyskland. Ja. Hvorfor
Ja da, og Google har kjørt hav og miles bort i USA på veibanen i veier. Men det er jo sånn med databehandling, det er at det funker under en omstendighet, ikke at det funker under en annen omstendighet. Altså, jeg har ikke tro på førerløse biler, men jeg tror på at du kan kjøre inn på en motorvei, og så kan datamaskinen ta over så lenge du kjører på motorvei. Men i bytrafikk? Nei. Jeg sendte dere en artikkel i går fra IEEE Spectrum. Den var jo også delvis skeptisk, da. Fordi at det er for mange avgjørelser ut av hempel. Ja, jeg har sagt unger i veien. Altså, når jeg kjører langs veien, og det er noen bittesmå borti her, så kan en sånn skoleunger, så han, kanskje du kjører jo 30-40 borti der, men så er det noen bittesmå unger som fyker frem og tilbake. Du ser de ikke helt sikre på hva som vei de skal stå. Ja, da bremser du ned og ruller forbi de, sant? Får ikke en datamaskin til å ta den avgjørelsen. Hvis de to ungene står på siden av veien, og pappaen står ved siden av, så kan de kjøre forbi 40, sant? For det innser at det er en trygg situasjon. Men der det er litt sånn utrygg, så går jeg ned til null hastighet og kjører forbi, sant? Og det er ikke alltid å si sånn, nei, men hvis du er i tvil, så slakk ned. Du er på motorvei, og, sant? Og det blåser noen sånn papirrester eller noe isopor rundt i veien. Ja, ikke hyl inn bremsen, for da blir du påkjørt av han bak. Så det er å ta den sikre løsningen, trygge løsningen, kan ikke du ta på motorvei. Og hvis du, hvis han bak og de andre vurderer at dette her er bare isopor, ikke farlig, og din datamaskin vurderer dette som noe farlig å bremse, så blir du påkjørt. Så problemet er at du må ta den riktige avgjørelsen. Det finnes ikke noe sånn default at du kan bare bremse ned og stoppe. Men I videoene som ligger på YouTube, kan man se det, det er jo litt imponerende. Man kjører i bytrafikk og svinger unna biler som står i veien. Ja da, og jeg har noen sånne DAPA-videoer for det der. Også på fjellveier og sånne ting, altså. Altså, poenget er at radaren i bilen, eller skanneren, det er ofte sånn laserskannere, de ser det du ser. Det er vi enige om. Så de ser bilen foran, og de ser at det er rødt lys, og de ser at de kommer inn i et veikryss, og de ser at nå svinger veien til høyre. Alt det er greit. Men det de ikke klarer å gjøre, er de vurderingene vi gjør. Der får de problem. Og å kjøre i USA, det er jo en drøm, fordi de er oppmerkte felt. Det står at dette feltet skal til høyre, dette skal til venstre. Sånn. De har ingen høyre-regel. Det er stoppskilt på alle kryss. Hvem som skal vike for de andre. Bare høyre-regel i Norge da. Nå skal datamaskinen vurdere om dette er vikepliktsanlegg eller ikke. Altså, det er jo den regelen må sannsynligvis forsvinne hvis du skal over til datastyring. Når du kjører bort over Molleveien, og så kommer de biler ut fra Ica. Nei, det er en parkeringsplass. Ok, hvis noe går det an å kjøre altså gjennom via parkeringsplassen, men det er dog en parkeringsplass. Og så har du bort med Roseby, der med posten, og der sier jo sjåførlaren, nei, det er parkeringsplass, og så sier sensoren på bilstasjonen, nei, det er en vei. Den der datamaskinen din må være jævla smart for å ta sånne situasjoner. Altså. Så høyregel er nesten umulig å få til. Men amerikansk og tysk trafikk er mye ryddigere enn norsk trafikk, fordi de har mindre vinter, så har de veldig godt oppmerket til veier. Sant? Det som er problemet vårt her, er at det er for mange sånne skjønnssituasjoner. Men igjen, du kan helt sikkert kjøre førerløst gitt på visse typer veier, og på visse typer forhold. Vi ser den datamaskinen som kjører i snøføket. For da ser vi ingenting, og maskinen ser ingenting. Og da må vi foreta en vurdering for hvor mye vi ser hele tiden. Sant? Men det er tro som helt sikkert kommer, så allerede er her, det er sensorer som hjelper oss. Hvis du kommer for nært bilen foran, så bremser bilen ned automatisk. Sånne ting har jeg tro på. Altså, du er uoppmerksom og bilen foran er stoppet. Og da vet din dataprogram at det står en bil foran, den står i ro, du kommer her, og så du nærmer deg bilen med stor hastighet, da må vi bremse. Det er ingen annen løsning enn bremse, sant? Altså, det kan hende du ikke liker en fyren foran, skal ha tenkt å kjøre inn i den bakfra, men det er en unntakssituasjon. Så i sånne situasjoner, det kan også være at du skal til venstre, og du ser ikke bilen som kommer imot, men datamaskinen vet at det kommer en bil imot, for den kommuniserer med den bilen, sier at du har sånne system, og den får ikke lov å svinge til venstre. Så helt åpenbart kan vi få mye tryggere system, altså system som overvåker den menneskelige sjåføren. Og som slipper, og som kan ta full kontroll i visse situasjoner.
Men å kjøre gjennom bytrafikken i en italiensk by, eller norske vinterveier, har ikke sjans på. Og Google de har jo også, de kjører ikke på vinterveier. Så vi kan få maskiner som gjør det mye sikrere å kjøre, som unngår at du gjør feil. Det er akkurat det vi er på pilotstadiet i dag. Programvare som unngår at piloten gjør feil, de får ikke lov å skru av motoren opp i luften. Det er masse de ikke får lov til. De får ikke lov å senke hastigheten under et visst nivå. Datamaskinen passer på. Og sånn vil vi med å kjøre bil også, helt sikkert. Men de førerløse, nei, det er jeg veldig skeptisk til. Men under, som sagt, under motorveier, helt klart. Og parkeringshus, der bil parkerer seg selv, helt klart. Men det er nok i normale omstendigheter, så har jeg ikke tro på det. Og det at de kjører mellom to byer, at de kjører så mange kilometer, det er helt greit. Men det er en sånn valgt situasjon. Vi kan ta datamaskinen. Vi først klarer å kjøre 50 meter på en vei, så klarer du sikkert å kjøre 5000 meter også. Så sant veien er samme beskaffenhet. Men de bruker de hvite stripene, og de bruker de gule stripene midt i veien. Og de bruker skilt. Men hva hvis ikke det finnes? Det er problemet. Hensikten med den turen var for å vise at de har systemene, men ja. Altså, det er sikkerhetssystemet som allerede finnes i bilen de bruker. Ja da. Det er det at de demonstrerer. Systemene finnes, men det er akkurat det at i det øyeblikket du skal kjøre bil automatisk, så skal ikke du takle 98% av problemene. Du skal takle 100,000%. Du kan ikke ha et tilfelle der den førerløse bilen gjør feil, og han kan heller ikke slippe over kontroll til føreren, for føreren sitter og leser avisen fullstendig uoppmerksom på situasjonen. Litt sånn som så problemet med flygerne. De klarer ikke å ta over. For de er ikke inn i situasjonen. Men det er spennende å se. De som begynner å snakke om 2020, så det er jo ikke så mange år til. Men det er en god del skepsis også da. Også blant de som er på utviklet. Nei, men det der får vi se ganske snart. Men jeg tror helt her ideen, jo mer software du har, jo tryggere blir det. Og det er fordi akkurat software kan gjøre feil, men software kan også testes. Og er det testet på forhånd, og det her blir jo testet omfattende, så er det få feil igjen, kanskje ingen feil. Og ingen alvorlige feil. Og da vil softwaren gjenta seg selv hele tiden. På den måten så får ikke de feilene som gjør når piloten gjør feil, at de er trøtte eller fulle eller narkotikaberuset eller et eller annet, og gjør en tabbe. Og i biler, helt sikkert så kommer det, men da i første omgang mer på sånn kontrollsystem. Men jeg vet om noen som har kjøpt ny Volvo, de er jo ganske langt foran når det gjelder sånne sensorsystem, og de jeg har snakket med, de har skuddet av. For du har akkurat det problemet, du har en del ting som disse dataprogrammene ikke liker. Jeg tror vi nevnte akkurat det med rundkjøring. Her kan du risikere at du er i en situasjon. Du skal inn på den veien her, og så ser du at det kommer en bil. Og du begynner å kjøre mens det er en bil foran deg, sant? Han skal dit. Hun skal inn her. Hun ser at det blir en luke og begynner å kjøre mens bilen er her. Og ideen er at når hun kommer frem hit, så han kommer frem dit og så er det plass. Så her har du en situasjon der sensoren sier bip, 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 det står en bil foran deg. Men det sensoren ikke oppdager, det er at du har regnet ut at den bilen vil være vekk når du kommer frem i krysset. Så det er stadig vekk sånne situasjoner. I rundkjøring kan det være ganske tett imellom. Og da må du ha en datamaskin som vet hastigheten på den bilen, og ikke bare at det er en bil der, men du må også vite hastigheten, retning og hva den bilen har tenkt å gjøre. For hvis den bilen skulle finne på å kjøre sånn, da ville det bli kollisjon. Men nå vet hun som er her, at han her er på vei gjennom en rundkjøring, og vil sannsynligvis følge mønsterrundkjøringen. Og det bruker du som en beregning på å kjøre. Og hvis da datamaskinen stopper det, så kan hende du aldri komme inn i det krysset. Så der har du situasjonen at det er en bil foran, og den sensoren vil varsle om det, og det er feil. For den bilen foran vil som sagt være borte vekk før du kommer dit at det blir farlig, for du ser at den har en annen kurs.
Men hva det som skjedde med det med i sommer, når de utbetalte dobbelt opp av feriepengene til folk? Nei, det er sikkert en manuell. De har sikkert hatt en liste, eller en mulig de har gitt samme kommando to ganger. For det kan jo bli ganske alvorlig. Ja, det synes jeg et eksempel på. Sannsynligvis, jeg tipper det ikke, det er en som har gitt kommandoen to ganger. Men selvfølgelig så er jo det en feil at kommandoen skal gis, kunne gis to ganger. Altså, det er jo igjen programbare at en ting er programmene skal gjøre det brukerne vet om, men programmene bør jo også akkurat som disse programmene i flyet sjekke om den kommandoen er fornuftig. Så i den programmene jeg lager, så er jo kanskje i hvert fall en tredjedel av all kode er feilsjekk. Så hvis de på OSU sier slett denne tegningen, og vi allerede har brukt den til å lage ordre, får ikke lov til det. Men sier vi må ta en kopi i stedet for. Altså, vi får ikke lov til å slette den, fordi at den tegningen er dokumentasjon på ting vi allerede har laget. Men hvis det er en ny tegning, så kan du slette og endre og gjøre hva du vil, inntil du lager første ordre av tegningen, men da blir den låst. Sånn. Sånne ting må datasystemet passe på. Og her med feriepenger, så bør det være sånn system at du varsler at noe er de betalt ut, så du nuller ut de feriepenger som betales ut, slik at du får ikke kjørt en gang til. Så det er sannsynligvis en kombinasjon av menneskelig feil og litt svak dataprogrammer. Men det er veldig viktig at du beskytter brukeren, for brukeren gjør feil hele tiden. Noen logiske feil og noen slurvefeil. Klart, hvis brukeren er ondsinnet og vil knekke dataprogrammet, så har du ikke sjans. Men DNB må nok ha beskyttelse mot det, men jeg har ikke beskyttelse mot det hos disse små bedriftene vi lager programmer for. Men jeg har beskyttelse for at folk slurver at de sletter feil ordre eller gjør noen gale kommandoer. Men det er et godt eksempel, altså men det er selvfølgelig programmer som da kanskje er litt enkel, og der det sannsynligvis er en brukerfeil. Men det med biler blir spennende, for det kan vi se selv, for det at de sier det om 6-7 år, sier de. Så da får vi se hva som kommer. Men jeg er helt sikker på at det som kommer er automatisk kjøring på visse veier, under visse forhold. Og så mye mer sikkerhet, slik at du ikke får lov å gjøre dumme ting. Som å kollidere med andre biler. Den sikkerheten vi har til nå, den sånn elektronisk stabilisator som hindrer sleng på bilen, det er jo selvfølgelig en fysisk, sant? Så den vet ingenting om trafikken, men ser at nå går bilen inn i sladd. De sier, de så på en undersøkelse fra Sverige, 50% reduksjon i dødsfall i småbiler, for de biler som har sånn. Det er helt dramatisk effekt. Og det er de bare passer på at alle hjulene ruller, sånn at du får sladd. Det er fordi at noen hjul låser seg. Og da slipper han opp bremsen slik at de riktige hjulene begynner å rulle, så bilen retter seg opp igjen. Vi har hatt masse ulykker her i Møre og Romsdal, typisk sånn vinterulykker, at du får sladd på bilen og sklir over i motgående kjørefelt, og så er det uheldigvis en trailer der. Det var jo en oppe på Fyrstadfjellet, og hun ble drept, og tre barn i bil eller et eller annet. Det var en stygg ulykke. Det ville ikke skjedd hvis de hadde en moderne bil. Nesten umulig å få sladd på en bil med sånn elektronisk stabilisator. Så det er en veldig sånn, og den er enkel, for den trenger ikke mer data enn akkurat bil. Men det er også at alle biler kommuniserer med alle biler, og at du ikke får lov å kjøre til venstre fordi det kommer en bil imot, den tror jeg vil komme. Og den typen ting. Så det er masse du kan gjøre. Kapittel 11. Ja, vi har snakket mye om digitalisering av tekst. Og her har jeg forsøkt å skille ikke på funksjoner som lesing, skriving, oppdatering, men på typer av tekst. Manualer, bruksanvisninger. Stor fordel av å kunne oppdateres hele tiden, sånn, for de er oppdatert kontinuerlig. Stor fordel med å ha linker inn i det her, for du kan da linke automatisk til andre deler av bruksanvisningen. Veldig viktig med søking, sånn, at du skal søke hjelpetekster og sånne ting. Det at det er en dynamisk tekst, at du kan vise for eksempel programeksempler, animasjoner og så videre, det er fordel. Så for manualer så er det dramatiske fordeler,
med å komme elektronisk, og altså er så å si alle manualer i dag elektronisk. Nå har du til og med, når du kjøper ting, sluttet å sende med bruksanvisning. Nå har de bare bruksanvisning på nett. De regner med at kunden har nettilgang. Og i, kan hende du får med en CD med bruksanvisning, men det blir jo så vanskelig å sende med, for etter hvert har du ikke fått CD-spiller. Så løsningen er å bare fortelle hvor du kan gå på nett og finne bruksanvisning. Lærebøker, ja, middels viktig at du kan oppdatere de direkte. Ganske nyttig å ha linker, for du kan linke til andre kilder. Fordel med, middels fordel med søking, og ja, noen bøker kunne du kanskje vise animasjoner i. Ta fysikk, du kunne vise eksperimenter i boken, og der bok blir da litt i overført betydning. I andre lærebøker så er det kanskje ikke så aktuelt. Andre typer bøker, så er de elektroniske fordelene små. I en roman er det viktig at den blir oppdatert elektronisk. Nei, for den blir ikke oppdatert. Det måtte være at de kunne rette noen trykkfeil. Er det viktig med hypertekst? Nei. Når du leser en Per Pettersson-bok, så er det ikke så mye linker til andre kilder. Søking? Det må være helt spesielle tilfeller du trenger å søke i boken. At du har animasjoner og sånne ting? Nei. Så for vanlige bøker så er det ikke så stor forhold med en digitalisering. Det betyr ikke at du ikke får digitalisering, men det betyr at da må du ha fordel å komme på andre områder. Og det kan være selvfølgelig billigere å produsere, billigere å sende ut, billigere å selge, den typen ting. Lettere i vekt, så folk kan ta det med seg. Vitenskapelige tidsskrift, relativt store fordel å ha det elektronisk. Og her ser vi en overgang nå fra papirtidsskrift til digitale. Det tar litt tid, og det som begrenser her er juridiske rettigheter. Forlagene er litt redde for å slippe de elektroniske versjonene løs. For da er de redde for at de mister inntekter. Ofte i dag så må du kjøpe papirversjonen for å få den elektroniske versjonen. Men det er ferdig med å endre seg. For eksempel så har mange forskningsråd rundt i verden, ikke minst det britiske, de sier det at får du støtte oss, så må du publisere på åpne kilder. Altså elektronisk, og der du ikke må betale for å lese artiklet. Hvis det hadde gjennomgående skjedd, så ville det vært slutt på papirtidsskrifter. Andre tidsskrift, ja, jeg har skrevet at det er ikke så stor fordel. Det er klart du kan lese en del tidsskrift på nett. Hva er fordel? Aviser på nett for eksempel er litt av det samme. Altså nettaviser er en ting. Nå kan du kjøpe Aftenposten og VG på iPad, men det er ikke helt egnet for det. Og det jeg ser et problem, at nettavisen er oppdatert i hvert øyeblikk, men den VG elektroniske versjonen jeg kjøpte på iPaden, den lages bare en gang per dag, kanskje oppdateres to ganger. Og det virker litt rart, for når du har det på et elektronisk medium, så forventer du at det skal være oppdatert. Så forventningen er store da, når du går til elektronisk medium. Ja, så de har på en måte skilt markedet på en måte. Altså nettavisene er overskriften og fire linjer til og et bilde. Og så hvis du skal ha mer grunnleggende data, så leser du papiravisen. Men så er problemet at den, når papiravisen er på papir, så forstår du at den her var trykt en gang i går. Sant? Om morgenen så ligger Dagens Næringsliv i postkassen din. Den er ikke oppdatert til i dag tidlig, det forstår jeg. Den er sikkert oppdatert til klokken 5 eller 6 i går kveld. Men når du får, hvis du fikk den samme avisen på en iPad, så er det mange ting, jeg selvfølgelig skal ikke oppdateres, det er bakgrunnsartikler. Men hvis det skjer noe i løpet av dagen, så forventer du at det skal stå der på den elektroniske versjonen. Men den elektroniske versjonen er en kopi av den papirversjonen de lagde i går kveld. Og det virker for meg veldig rart, altså. Så sannsynligvis, altså når du går fra et medie som papir, der du forventer, ja, men det her var jo trygt i går, helt klart, til et elektronisk medium, så forventer du at det skal oppdatert, altså. Det er noe som ligger i det elektroniske medium. Og det virket rart på meg, altså. Og jeg tror nok at det er såpass rart at de må nok oppdatere den papiravisen som selges på iPaden. Litt som en nettavisen. Så skjer det noe med en sak i løpet av dagen, så må de da oppdatere det. Nå vet jeg at en del utlandske journaler begynte å komme på
elektronisk. Og du kan kjøre en del animasjoner, kanskje mye reklame der du kan kjøre reklamesnutter da, i stedet for. Men det blir litt spennende å se. Ja, vi snakket om at skjermkvaliteten er viktig. Altså på de områder der digitaliseringen ikke har dramatiske fordeler. Her har digitaliseringen så store fordeler at alt blir elektronisk, selv om lesekvaliteten på de elektroniske mediene ikke er så gode. Det er så viktig å kunne søke de hjelpetekstene og manualene at vi aksepterer at de skal være på nett. Mens her nede så er ikke fordelen så store, og da er det selvfølgelig skjermkvaliteten som avgjør. Men får vi bedre skjermkvalitet, så får vi både pose og sekk. Da får vi alle digitaliseringens fordeler, pluss ingen ulemper med lese på skjerm. Og det som er løsningen her som vi kan ta før pause, det er ink. Den ser sånn ut. De har noen kuler, og de har noen pigmentbiter, svarte og hvite. Og de kan de dreie med magnetisering. Så de har en elektrode her, og en elektrone her. Og så kan de få de her til å... Dette her pigmentet, som er da magnetisert, til å flyttes rundt på den kulen. Og da kan de lage sorte og hvite prikker. Jeg har en Kindle. Det er kanskje den mest brukte nettleseren, men det er flere andre. Og jeg leser bøker på den. Og kvaliteten er akkurat som vises her. Det er svart på grått. Det er ikke svart på hvitt, men svart på lysegrått. Og det er i hvert fall helt behagelig å lese. Det er ikke noen forskjell å lese en bok her eller på papir. Selv om papir har noe bedre kontrast, er kontrasten her god nok. Batteritid 3-4 uker. Så du tar ikke med laderen når du drar på ferie, du bare tar med den her. Og så er det forferdelig enkelt sted for å kjøpe bøker. Den har nettekobling til et eller annet mobilnett, så det ikke du vet noe om. Og jeg kan kjøpe bøker. Da velger jeg ut boken med et par tastetrykk. Søker da. Og så trykker jeg buy. Tar 2 sekunder, så ligger boken der. Jeg oppgir ikke kredittkortnummer, ikke passord, ikke brukernavn, ingenting. Og du vet ikke hva som er nett som brukes, du vet bare at den er tilgjengelig i stort sett. Det finnes litt mer avansert. Min sønn min har en med taster. Han bruker den her til å sende mail når han er i utlandet. Gratis e-post. Lese, sende mail. Fordi at de har en sånn e-posttjeneste bygd inn i det her systemet. Men det er typisk Amazon-produkt. Gjennomtenkt, forferdelig lett å bruke. Så da jeg var på Kreta i fjor sommer og leste ut en pocketbok, så kjøpte jeg en ny, men jeg ga det ikke engang løfte meg fra strandstolen. Det er bare 2-3 tastetrykk, så har du en ny bok. Forferdelig enkelt. Begrensningene. 10 tommer skjerm. Så det er andre boksider her enn i den papirboken. Og det er jo helt greit på rene sånne tekstbøker. No problem. Men du har et problem hvis det er kart, figurer, tegninger, bilder i. Så boken utnytter seg store format. Det de gjør her da, er at de blir nedfotografert dette formatet her. For de kan ikke dele, altså, tekst kan de bare flytte over flere sider. Men en tegning kan ikke flytte over flere sider, og altså må de nedfotografere. Og det gjør at en del plansjer og tabeller fra bøker blir nesten uleselige. Og det er ingen sumulighet. For det er skjermstørrelsen du går an på. Så det her egner seg i dag kun for tekstbaserte bøker. Alle bøker blir sort-hvitt, så bøker med farger går ikke. Og bøker med tabeller, tegninger, kart og bilder og sånne ting går heller ikke i praksis. De jobber jo selvfølgelig videre med det her. Og når denne her blir tabloidformat og farger, da er det ikke sikkert vi har printer lenger. Så dette er en mulighet fremtidsscenario. Så i dag er det bare en bokleser, men i fremtiden kan det være mye annet. Ja, skal vi ta pause der for å sette oss litt? Vi skal snakke litt om nettaviser, vi skal snakke litt om kan avisene utvikle seg, gitt at vi får mer avanserte sånne Kindle-greier.